Velkommen til nyeste episode 2 av serien der vi prøver å se på OCaml og lære oss et nytt programmeringsspråk som har litt mer funksjonelle paradigmer med seg. Dette er vel 12. episoden til nå, tror jeg. Vi har kommet ganske langt i språket. Vi har sett på primitive datatyper, vi har sett på records, vi har sett på tupler, vi har sett på lister, vi har også sett på hvordan vi kan bruke funksjoner og infix-operasjoner, hvordan currying funker, hvordan partial application funker. Vi har sett på hvordan vi kan infere datatyper til verdier, sånn at vi kan skrive egentlig mesteparten til koden vår uten å aktivt referere til typer, men fortsatt få med typesikring. Og vi skal se mer på typer i denne episoden her, for vi skal se på hvordan vi kan definere egne variants, eller union types. Og i forrige episode så vi på det med å lage egne typer i form av records, men nå skal vi da se på hvordan vi kan lage typer som sier om det er ene eller det andre. Litt sånn som enums, bare mye mer kraftigere. Hvis de her har en type som vi kaller power, så kan vi da ha ting som flying, vi kan være invisible, vi kan være indestructible, vi kan være psychic, strong kan være en type, genius, og så videre. Altså mange forskjellige superkrefter som du kan ha som en superhelt. Og her spesifiserer vi da opp en type som kan være enten eller til alle de forskjellige her. Og når vi da har definert opp den typen, så kan vi lage en variabel som refererer til for eksempel flying. Da er den tilgjengelig på en måte her. Og så ser vi på hva slags type den får. Jo, den kan være en power-type, som er da enten flying, den er enten altså en invisible eller indestructible, og så videre. Alle de forskjellige typerne som vi har spesifisert opp det. Så de her som blir definert opp, blir den egne typekonstruksjonen som finnes i power-typen. Og da kunne jeg lage for eksempel en funksjon, exert power, som tar inn en eller annen power med seg. Returnerer bare en unit på den her. Så kunne jeg exert power, som da tar inn power som returnerer en unit. Så det kan være en flying, eller det kan være en psychic, og så videre. Så har vi definert opp en egen type, en union types, eller det som ofte blir kalt variants i OCaml. Det er noe ganske nyttig i seg selv, og det her er forholdsvis likt sånn som enums fungerer. Men du kan ta et steg til i sånne ML-baserte språk, og som i OCaml, og du kan for eksempel definere da opp typer som tar argumenter. Hvis de har en type number som vi definerer selv, den kan enten være for eksempel int av en type, og her kan vi referere til primitive datatyper, eller vi kan si at det er en float av float, eller hvis vi da vil introdusere double, som egentlig bare blir representert av en float det også, så kan vi gjøre det. Så her så har jeg egne navn på ting. Jeg må spesifisere opp det, et eget definert navn som ikke kolliderer med noe annet. Og så sier jeg at den tar et argument som er en float, eller et argument som er en int. Så når vi da spesifiserer opp det og bruker den, så kan jeg si at let a er et number, og den kan da være for eksempel en int av 32 eller 42. Og så kan jeg ha at let a number er en float av 4,3,14. Og hvis jeg da skriver inn en int her, så vil du forstå at nei, vet du hva, float her forventer at du skal være en float, ikke en int, så det må være 3,14 for at det skal funke. Så ser vi hvordan vi kan bruke sånne variants med de forskjellige verdiene her, og da kan vi se at vi kan lage egne typer som vi forventer at API-et vårt skal få inn. Så her, hvis de kunne operert på både ints og vi kunne operert på floats, så kunne jeg sagt, si at jeg har for eksempel let multiply by 2, som vi har sett på i tidligere episoder, så tar inn da n, så kunne det vært et number, og igjen returnert et number. Nå bare tar jeg som en returnerer en unit. Nå blir det feil, for jeg har spesifisert number her. Da kan vi lage en funksjon som fungerer på både ints og floats, i stedet for bare på floats, sånn som vi har sett på tidligere. Så nå har vi da brukt variants til å lage et API som kan fungere på flere typer, og de typerne har vi spesifisert selv ved å bruke type keywordet her. En siste ting jeg har lyst til å vise med sånne variant-typer, er at vi kunne ha implementert for eksempel noe som en maybe-type på egen hånd. Så her kaller vi det maybe, og det kan da være enten just av en eller annen vilkårlig verdi, ikke noe med egen spesifikk type, altså en polymorfisk type, eller nothing. Så her er da en maybe-type som sier at den kan enten være a av just 3,
eller det kan være nothing. Så hvis du ser da på A her, så er det en int maybe. Ser du på A her, så er det en A av maybe. For den vet ikke hva slags type det skal egentlig være. Begge med her to kunne vært spesifisert som int maybe, eller en int maybe her. Hvis du hadde tatt for eksempel float maybe her da, så ser vi at, nei, vet du hva, her forventer jeg at du skal få inn en int, for at du har spesifisert at det skal være en spesifikk type int maybe. Og det samme måten som lista er spesifisert på, det er at de tar inn en slags type, og så genererer opp en egen liste, så vi kunne ha spesifisert vår egen listimplementasjon med samme type her. Og den maybe-typen her er ganske kjekk å ha, for at i språket OCaml så kan du aldri referere til null. Du har ikke en tid der du ikke har en verdi. Ja, du har ting som unit, men unit er også en type verdi som du kan spesifisere som en tom tuppel, egentlig bare. Mens her så sier vi at enten så har du en verdi, eller så har du ikke en eksplisitt verdi. Og dette er noe som også ofte i OCaml kalles for en option, eller en optionals. Og det skal vi se på hva som funker i neste episode, og hva som vi kan hente ut og bruke sånne type options for å gjøre at koden vår er sikker, sånn at den ikke krasjer i tilfelle vi møter på en plass der det ikke finnes en verdi. Vi må eksplisitt si ifra, her kan det være at vi ikke har verdi, og det er at vi sikrer systemet vårt mot det som blir ofte omtalt som det største tabu i programmeringsspråk, det å ha null. Så hvis det er noen spørsmål i rundt det vi har holdt med frem til nå, om variants og typer og sånne ting, nå fremover skal vi se på hvordan vi kan bruke sånne variants, og hvordan vi kan bruke typer i å hente ut informasjon og sånne ting via pattern matching i kommende episoderen. Men hvis det er noen spørsmål rundt det vi har gått gjennom til nå, eller noen kommentarer, noe jeg har forklart tvetydig, eller noe som jeg ikke har forklart i det hele tatt, send gjerne inn en tweet på @kodesnutt, eller på kommentarsystemet til YouTube, sånn at du kan referere opp til det, og andre kanskje lurer på det samme som du lurer på.